Helt til slutt så skal jeg spille noe på cellefløyte som jeg begynte med for en god del år siden, fordi det var en dame på kurs. Jeg hadde sånn kurs med fløytespill, som sa at det er så vanskelig med alle disse vanskelige slottene og sånn som du skal lære bort, og instrumentet er helt umulig å få noe ut av og sånn. Kan vi ikke bare spille noen helt vanlige melodier på dette instrumentet da? Jo, tenkte jeg, det er helt klart, det er det, og dermed så begynte jeg rett og slett så nummer en på å lære bort når jeg har cellefløytekurs, og nå er det så morsomt også å lære bort fordi folk skjønner med en gang. For eksempel, da spiller vi bursdagssangen. Så vi kan putte absolutt hva som helst inn på denne fløyta, hvis man bare skjønner at man må holde seg til disse cellefløytetonene. Er det noen som har forslag på en melodi, som jeg kan spille på den? Åh, dere husker ingen melodier? Deilig er jord. Til og med det gikk. Ok, helt til slutt. Min lille yndlingslåt på cellefløyte, nemlig Se Norges blomsterland. Og med den så takker jeg for meg. Ok, vi ses på Astmadag om ikke så lenge.